Hei, kjære landsmøte. Jeg skal kanskje være litt tørr. Jeg skal prate om et grunnstoff. Grunnstoffet jeg skal prate om, det heter thorium. Det er en viktig del av kjernekraftdebatten som pågår rundt Venstre. Rundt thorium så trenger vi en faktadiskusjon, ikke en fryktbasert diskusjon. Det er et litt spesielt tidspunkt å ta det her emnet opp på, med tanke på Fukushima, som ikke er lenge siden. Men Fukushima kunne ha gått mye verre. Fukushima ble rammet av et to ganger så kraftig jordskjelv, en tre ganger så stor flodbølge som det var laget for, og det var 50 år gammelt. Allikevel ble det ikke verre. Og det er sånn, hvorfor er det da uttrykt? Men det var da med vanlig uran. Uran er rimelig ineffektivt. Mens thorium, når vi utvinner thorium, så kan vi bruke 100% av det stoffet vi utvinner. Mens uran bruker vi 0,7% da. De tre tingene som ofte nevnes mot kjernekraft, gjelder rett og slett ikke når det kommer til thorium. Det er eksplosjon. Nesten umulig med thorium. En thoriumreaksjon stopper tilnærmet automatisk. Atomvåpen, nesten umulig å lage atomvåpen av thorium. Lagring, mye kortere lagringstid. I tillegg til at i en thoriumreaktor så kan du brenne opp den gamle uranen som vi har liggende så mange tonner rundt omkring i verden i dag, og senke lagringstiden på dagens uran som vi har med 99,7%. Fra 100 000 år til rundt 700. I tillegg så er det enormt energipotensial i det her. Thorium Energy Alliance har målt at det er nok thorium i USA til 1000 år med dagens av USAs energibehov. Yes. Ja, til et miljøvennlig oljeeventyr. Takk skal du ha.